Ja, jeg får ta som Israel og jødanar. Det så løs at hver jeg for god gjør seg klaren til å gjøre nasta sti og i sånne planer ved jødafolkene. Så gjør Satan alt hva han kan for at standa tog imot og forpurra til. Og han enda infiltrerar kyrkjena, menighetene. Av best og prætikomannen kunne knapt finne på å blive antisemitiske. Og avnokta Israel, avnokta jødanar er god til en plan vi tar med i høver. Og det hent, det så ikke henta nå atter, siden 2012-13 inntil nå, atter veksande antisemitisme. Lykka som vi så i Tyskland og Europa på en åren, andre hamsbarda i Brastå. Men hikk etter hva god gjør seg klaren til å gjøre. Ta i andre hamsbarda i vel livur, ta ble Israel født. Og nå så gjør det atter antisemitismene ruse opp. Det for mer tekjen om til at god gjør seg klaren til å gjøre noe helt størst i Israel og Jerusalem. Nasta sti trygg vi at tempelet vil endebygd. Hetta tempelet som nu vil endebygd skilje nok ikke endelig ta tria tempelet som kommer standa i tusenarrujnen. Men her kommer tempelet standa ta i Jesus kommer atur til han skal genga inn jøkken esterdittnar. Ta Ester alie sier Esekiel 44 skal være låka inntil prinseren skal komme. Prinseren til Messias. Og han skal genge inn i jøkken her. Der har vi låka, altså araberne har låka til Ester alie og muren rundt om Jerusalem siden i år 600. Det mura 4. Det ter dittnar som Jesus kommer å genge inn i jøkken, og det var ter dittnar han gikk i jøkken til han ble fagnaver som Messias av jødenen. Og det var øynast og fyr han ble fagnaver av folkene som holdt som Messias, det var til han røy inn Palmasundet. Det strøtt og palmar og klæger, lødde klægen av veien, han kom røyande inn, lydlater av en asnafile. Og da han kommer, så styr han nir av Olivenfjallet, gonger nir eller åman til Jerusalem, og skal genge inn jøkken Ester apostru, og inn og i tempelet, som ta hava enderbygd, og han skal vise dem sånne hendur, og de skulle spyrja, hva det for svar du hever i hånden til henne? Han skal komme som en konkur, da skulle de kjenne han atter, da skulle atler atternar av Israel syrge iver han, som iver lovlat hins åndgittna sonar. Ja. Vi får hitje etter øtlens ned skriftstøvnen, men jeg har skrivet meg sånne nyer etter hånden i at jeg vant til at det har vært 2 eller 3 bibeltimer eller så snart. Men ut i første får jeg teka 20 punkt i jøkken som jeg har funnet. Jeg får nevne det nå, og så hvor jeg fram så får jeg ta seg om lyftene til Israel. Vi får affære jøkken Rom 11, Rom brev 11. Så viser det at det var av oss grøyner som du skårner av. De som ikke tok vi Messias, det var skårner av. Men det var ikke alle skårner av. Leser du Gjødla, så var ikke alle grøynerne skårner av. Og vi høytninger grauersetter inn i det røkte av vintreie som Israel. Vi har ikke erstattet Israel, men vi grauersett inn i Israel. Og i tusenarrujene så var det alt 8. Jesus kommer å råa i Jerusalem, og det kommer alt at dreie seg om Israel, som tar kommer å være risa størst. Takk og lov. Og det kommer alt, Guds ord kommer å genge ut fra Jerusalem. Jesus kommer å råa heimen ut fra Jerusalem. Ja. Nå får jeg det tåse om diasporaina. Det spjæingen av jødenen at Israel var tidlig, og Jerusalem var øyelagt i år 70. Vi får ta oss om, altså profetien om det her.
profetien om diasporaina nummer 8, og om atterkommen av jødenen nummer 2. Vi sykja til at tar for å kjeipa landet først, nummer 3. 4. Så vil Israel som land, stater, født etter øynene deg. Det sier Guds ord. Og vi sykja nummer 5, ræfylgjan og i atterkommende. Ræfylgjan, Guds ord sier akkurat hver det for å komme først fra, nast, 3 og 4. Og til gynnt opp, akkurat som Gud har profeteret det. Nummer 6, Gud sier at han for å ha et skurst tungomål, a pure language. Det skurra tungomålet til hebraist. Til det skurra tungomålet, til det tungomålet som Gud brukte at skriva Toraina, Tanachina, det gamla testamentet. Nummer 6, sjekulen. Gud sier at han skulle hava, tar gjald, og skulle være sjekulen, og ta inn Israel kom i atter, folk jødene kom i atter til Israel, nå hava det gjald og som øyder sjekul. Nummer 8, gamle bøyner enderbygder. Ta sørst du, til Ezekiel, akkurat tar gamle bøyner skulle bli enderbygder, og ta der. Vi sønne så med nøvnen, det var alt nye brått i så det var ikke, det var bare ruster og tofter, men nå det gamle bøyner oppatterbygder. Nummer 9, bøyer undantikner blevet oppatterbygder. Til det som Jesus profeterer, han sier at han banna i trutja bøyer, du tar ikke tidlig med noen, ikke tro hans undergjeron, og tar bøyene og ikke oppatterbygder. Og nummer 20, landet skulle fære fra at være øyemørsk til at blauma, og det skulle fylle alle hjørna vi avvøkste, det frukten. Og ikke land utflyter så nekva frukter rundt om allan heim, og i mån til sina stødd, som Israel. Israel utflyter mest. Ja. Så valgt sign i Israel, og nå får jeg be om det at Herre gav Jesus, Herre Jesus, så ber om at du salvar øyrene av hverjen du som lustar. Dekka vi kommande vidt under blaue. Jeg ber om at vi kommande må hava skil til, og hjärta til at det undergjeva seg til et år, og her vi vera vaskar fra öllene som likner noen som og i det gengar rundt bæge og i tamen allmenn og høytten og fjellmilen, men òsne ut fra nekken talarstøvlen enta som avnokta til folk i Israel, og den plan som to Herre God hever vi til folk i Israel, vi fram, som ordentlig fyrir gongt rundt om Jesu at det kommer, og som ordentlig fyrir trakk gongt og i tusenarrykene. Herre ber om at ut år må gjøre okkur fri, og vi må standa fullstendig opplust om sannløygan og i sannløygan ut fra tunnen året, og i Jesu navn. Amen. Nummer 8. Diasporaen til spjæingen. Jødene skulle spjæjast. Lukas 21, 24. Lukas 21 til at Jesus profeterer om øying tempelsins og Jerusalems, og tegnene en atterkomme Kristus. Lukas 21, 24. Og de skulle falla vid svarseggene, det Masada og det, ta i romeren tauko Israel, og skulle være løyt borster hertidgen inn i allar tjauer. Sørst du, jødaner har vært spjatter fyrr, tar har vært sender i utleggt fyrr, tar har vært sender i utleggt til Egyptalands, og i kvart 405 år, og tar har vært i Babylon i 70 år, men det var til 8 sted. Men hette at han skulle være spjatter inn i et land, inn i allar tjauer. Og det hendte fra 78 til 73, tar helt og Masada halvtid til 73, og det aller meste døye av jødenen, men som en løvd flutjeie, her i middelen kristne jøder.
Minst til at det var 120 oppi av loftstøvene ta i Heilig Anden fell, av Kvitsundegi, det var 120 jøtar. For det allermesta, vi vet ikke annet enn at det var alt jøtar. Og Jesus åpenberer seg at han har opprøst sina 500. 500 sa han i sen, hver var det jøtar. Og så kom forfylking, så det var de som var hans etterfylkjere. Det var de som var tryggve lærersvånar. Så kom forfylking, og det var spjatt, og det var Herodes og forfyllt. Og det hendte i øysten rundt om til at Saul forfyllte dem, skjønner. Og til for å prætika Guds ord ærestene. Men allukal var rai sittande her i Jerusalem, rai av apostelen altså. Men fyrla 17 så flotto jødane, Israel fall, og tar flotto, og tar faktisk i Atlant, Spania, Italia, og Frankrike, Russland, og Poland, og alle stedene. Og her var det 2000 år. Vi så ikke øyne tja Ezekiel 22. Ezekiel 22, vers 14-15. Kan du hjärsta halda ut, edla kunne tunnar hendur vera sterskar ut tøymon døvun, som jeg skal teka meg av til. Herren hava tala til, og vil gjera til. Og jeg vil spea til middelen hinna høytno, og drøyva til i landene, og vil opptæra tunna grafskidenseme utut her. Han tåsar om at hos Israel var spilt, det hadde svitje herran, vent herran og bætje, og han sier altså, det er for å komme her til, han for å spea tar middelen hinna høytno i fløytall. Middelen høytno, alle stedene. Og i landene fløytall, hatt det etter en profetering, og profeti om det, at herren for at spea jødene mittel atlar tjaugur. Hatt er cirka 800 fyrir Krist, at hatt er profeti vir givet. Hosea kapitel 3. Hosea kapitel 3, vers 4 og 5. Ty a bøten Israels skulle være verande mengar deir, utan kong, og utan ein prins, og utan slateroffer, og utan ein mynd, og utan ein efoto, og utan terafim. Søyan skulle bøten Israels vende attur, og søkje herran godsøyn, og David sin kong, til Jesus, etter altså fra frem i 1000-årene, og skulle øttast herran, og hans herra gøsko, og i hinnon 17 døvun, og i enda tøyne, og i hinnon 17 døvun. Israel skulle være verand utan kong, utan prins, utan slateroffer, utan tempel, utan land, utan Jerusalem, utan efoto, utan terafim, utan høvesprest, ikke. Purasta skraltøm, men så skulle det vente atter. Hatte torra spjæing og torra atterkoma. Vi leser tja Hosea 6:8, komme og let om oss vende atter et herran, til at han vil skratt, og han vil grøve okkon, han vil slie, og han vil binde om okkon. Hatte ta i Israel byrja rett. Føla til at det skulle få atter til Israel. Men vi vet at Israel er frafattelig, og de er ikke frelst utanfor Jesus. De har ikke en frelsesoppmale utenom. Ta fulltjør det verste gåk av krosset. Nå er jødene være frelster akkurat som vi trygg var Jesus Krist. Romerbrevet 8:16. Til at det skammest ikke vi gledebåskap Krists. Til at han er kraft Guds til frelse for kvant han som tror. For jødan fyrst, og øysene for grikkan. For jødan fyrst, og øysene for grikkan. Jøden må øysene tryggva av Jesus Krist. Han er frelst vi trunner av Jesus Krist, og som jeg sier der, det første som tog vi trygg, det var jøder. Han sier at det sin gledebåskap, at han var først sendt til henne sunderspratt og seier av Israels huset. Først og fremst. Og det hendte i øysene. Men så hørte av jødene sin hjørste,
Og det var ta Paulus og Silas satt og tar ristu støv av klæven sønnen satt og hien fra færre til høytningene. Tid takkast ikke med det, tar herde av sin gjørste stendrøsten her. Og gjerningen apostlene 13 stendratta. Ja. Så det atterkoman. Her leser vi Esekiel 20. Esekiel 20. 34. Esekiel 20, 34. Og jeg vil føre tykkun ut fra falskjennom, og vil savna tykkun ur öllun London. Nå, jeg savna tykkun ut ur öllun London, og i hverjum tid spjatter. At Israel er spjatt i öll London til bare hent øyna fyr. Her profeterer Herren til han vil savna det etter. Og i hverjum tid spjatter, vi øyne mektig i hånd, og vi øyne utratun arme, og vi utheltar det øye. Så det Esekiel 34, 11-15. Esekiel 34, 11-15. Du svar sier Herren god, så enn ta vil bæge løyte etter seiemøynum og søkja tar opp. Hva så sier han seg her? Ja, les hvor gjerne. Så en hyre søker opp, fylgjesutt at det som han mittlen seisøyn, som spjatter, så vil jeg søke opp seimøyn, og vil utfrøya tar ut ur öllum plossun, her tar hava vært spjatter ut ur skudjuta og myrka deginun. Og jeg vil føre tar ut fra falskjenun, og savna tar fra Londonun og fløyertel, og jeg vil føre tar til tar egna land, og føa tar oppja Israels fjallun vi agenar, og i öllum tøymon uibun og plossunum av landenum. Jeg vil føa tar i øynun gaun bøyte, og oppja hinnun høv og fjallun Israels skal tar byrge vera. Her skulle tar litja i øynun gaun byrge, og i øynun feitun bøyte skulle tar bøytast oppja fjallunum. Jeg vil føa fylgjemut, og jeg vil elva tøymen at leggjast nyer, sier Herren god. Halleluja. Og Esekiel 36, 25-28. Esekiel 36, 25-28. Her sier Herren så, ta vil jeg sletta, hvis du Israel koma attur og i vantrykv, og du høyrer disse falskjen snakk om du hadde spotta jødanar, at tar verre enn høytninganer, tar av å gjøre seg sånne egnu bøk. Jeg vet ikke minst hva den øyde, tar anker blasfemisk bøk som ble skrivet her i utlagtene i Babylon. Navnet glepper meg akkurat nå. Lukka mykje. Men det bare en pastor av jødene som brukar Gamla testamentet. Og tar totalt i myskre og i vantrykv. Men tar vita bare til at jeg jøde, ta vaknar knapt ut av man, ta i Israel blir stående, og ta vaknar og i falske og i jøde rundt om alle hjørna. Man får heim, det akkurat som at tar høyre den i Israel, akkurat som at nekka vaknar. Heim altså til Israel, at han har 2000 år, så vaknar jøden ut av man, at han jøde, og han høyre heim i Israel. Men han kommer heim skiten. Men han der kommer her som Herren selv kommer at rønsa dør. Og tar kommer få åpenbæra hver tar Messias ta være der lykka røyner som vi kristne Særst du, det er bare ein røyn løgje til. Det er bare ein sannur høyla løgje til under Jesu Kristi blauen. Og her til kommer jødene å komme. Og i Herrens tøyma. Halleluja. Esekiel 36 fra 25. Ta vil sletta røynt vatten på atikon til høyla i anden, og til skulle være røyner. Fra öllum tykkara grafskytenløyga til andalega. Og fra öllum tykkar avgodun vil røynsa tikkun. Eit nytt hjärsta òsne vil djeva tikkun, og ein nudjan anda vil leggja innan ui tikkun.
Han tåsar om jötarna her, du särsta, hvis du leser vidare. Man skal omgående teka ting ut ur sammanhangi, man skal lesa det som i høylt, han tåsar om jötarna her. Og nudjan anda vil leggja innan uittikkun, og vil teka bort til støynutta hjärsta ut ur kjøttet tikkara, og jeg vil djeva tikkun eit hjärsta av kjøttet, og jeg vil leggja mun anda innan uittikkun, og elva tikkun a genga munnen avsettingun, og til skulle halda munar dømar og gera tøyr, og til skulle byggva i landen som gav til tikkara fetrar, nu sagt du at jötan han snakkar om, til skulle byggva i landen som gav tikkara fetrar, til Abraham, Isak og Jakob. Og til skulle vera folkmut, og jeg vil vera godtikkara, Herren lova til han at kommer rønsa deg, fra tøra grafskidensemme, fra tøra babyloniske trygg og kabala og alt det der, ta fåst vi gant, ta fåst vi okkultismo, og jeg gjør ikke pura rett og at det er logist ongun. Sart du, ta jeg halte vi jødenen og bygge for Israel og elsker Israel, så elsker jeg ikke tåra godløse, men jeg elsker feltje, tog at du er suttja og i Guds åre, Guds egna plan vittommen. Men det kommer ikke henta for etter øynene degi, Israel kommer å være frelst etter øynene degi, ta i det suttja Messias. Det kommer vi til suttja tja Zakaria 12, og kapittel 13 tja Zakaria òsne. Vi kommer suttja så tingene tja Jesaja 3, og Rom 11, og så videre, så videre. Ja. Halleluja. Han kom altså at hala der attur, tretja der attur, altså heimatur, jøden kom heimatur, og Herren kom ta rønsa han, takk og lov. Så sykja vi tja Jeremia 32, vers 44, at han kom å kjeipa land. Jødene kom først å kjeipa land. Så du, alt dette her profeteret i Guds åre, men det ligger og synder som pusleprikkar, som du måste leggja saman. Men vi som hever Guds anda og kjenna god, og lærd av Guds anda, vi sutja og hatt hatta, hatta merker hatta, og vi sutja profetien i Guds åre, hva det alt merker. Jeremia 32, vers 4 og 4, og Jesu navn. Sagt du her stendur, men skulle kjeipa ekrar fyrir pening, og skriva under prøvsannaner og innsiglat her, og få seg vittner i landet Benjamins, og i plossunum kring Jerusalem, og i stavunum av Juda, og i stavun fjallana, og i stavun dalsins, og i stavun sursins. Så du, utom alt land kommer til å kjeipa rundt om Jerusalem, Benjamin, Juda, og fjallunum, og dalsins, og i sur. Surparsknun. Til at jeg vil valda tåra fengaskapet, jeg venda attur, sier Herren. Jødan omgande kommer attur, at han har utlegg til å ha kjæpt parster av Israel. Jo, øyna fyrr, men omgande fyrr. Tui vet jeg hva hatt det ja, men hatt det langt i 1800 og 30 og 40 byrja av jødar å kjeipa parster av Israel, parster. Og særlig tar jeg 18. 1920 noen her aløy, fram etter, da kjøpte jeg mer og mer. Og byrja av byggve her, du tar følt ut av. 18. krutje, 17. hanspartia, 1948, ta ble Israel stående. Vi har en flertals avstemming i ES, eller i FN, og tar finko staten Israel. Halleluja. Og han kommer omgang til å være landskjørter. Han kommer å være hættavur, han kommer å være ætsøkter. Men hver for han kommer å være ætsøkter, så kommer landet Israel å vekse. Og at han tar større krutje Armageddon, så kommer det å få alt det landet som Gud lova i Abraham og avkom i hans herre. Og i Genesis 13, Genesis 12, og her aløy, vi kommer hitje på det, 17. Halleluja. Ta kjeipa landet, ja. Nu kommer vi til punkt 4. Israel født etter øynene degi. Jesaja 36, 8.
Jesaja 36, fra vers 6 kunne vi lesa. 36, Jesaja. Åren hon hei versker bær hon fram, bæra fram til a føa. Åren hon hei versker bær hon fram, åren hennara poina kom, til hennara bandsversker, altså. Åren hennara poina kom, vær hon utfruja vi under svønsbatnen. Da svønsbatnen altså Jesus. Så hatt det her, ja. Men så kommer vi til vers 8. Hatt det altså Israel som 8 Jesus av Juda at. Hvor over hørst sluk ting, vers 8. Hvor over se sluk ting, skal gjøren være finnjen a bæra fram og i øynun degi, eller skal han tjau være født at fri ått. Du er så kjøtt som Sion hei versker, Sion til jødaner, hei versker, bær hun fram bødensøyne. Ja, men var Israel ikke født? Jo, det var, og det var til øyne 1600 år, eller hva det var. Ja, 1600 år. Men så ble det spjatt. Hva er jødaner? Jødaner var ikke altså jødaner var hebreerne og jødaner. Vet du hva det året kommer fra? Det kommer fra Jehudi. Og Jehu Jehova. Jehudi. Det vil si en jøde en godsmaur. Og han er kattlet etter navnet Jehova. Og islendingar kattlet jøder for gidingar. Kristian Oswald videre, han skriver i gujingar. Og det kommer fra G-sådne i ed, eller G-sådne i ed, det kommer fra god. Altså en godingur, det vil si at ein av Guds falske. Sier du jøde, så sier du ein av Guds falske. Ja. Vers 9. Skal jeg føre til føyingene og ikke få å bære fram? Sier Herren. Skal jeg få å bære fram og låka med ordlivet, sier Godtun. Altså Herren ferda til føyingene, halt her til, nå det her, løtene kommet. Skal han få det her til og ikke få det, få en fullbunna føying å hente, jo sjåvande skulle han til. Og ta i den fullbunna føyingen hver hent, skulle jeg så låka med ordlivet, vi øren åren, nei. Det vil si at landet skulle føast, men Mauluvi skulle være åpet, det vil si at her skulle være en strøyer streimer av jøden som skulle komme atter. Til det som bor ujast nær. Nå får jeg til punkt 5, til ræfyljan og i atterkommende. Ræfyljan og i atterkommende. Vi sier at her sier når vi færre. Vi færre til Jesaja 34. Jesaja 34. Vers 5 og 6. Jesaja 34, 5 og 6. Øttast ikkje, tog at vitt her. Jeg vil føre så tutt ur estre, og sauna til ur vestre. Jeg vil si til norran, gjev opp, det vil si la færa, gjev opp, og til sunnan, halt ikkje til bekar. Kom vi sonen moinon lengt borster fra, og døtren moinon fra endon gjerarinnar. Halleluja. Ja. Og det var just så løst, det jeg fyrir seg, skal jeg si der. At her stender her, føra sa til avkom, sa til mot sa sonen moin. Du varst det? Jeg har en son, altså. Ur Estre, det Estre arabiske landene. Ta Israel bestående i 840, tar første flytingene til var fra Estre arabiske landene. Så sier han ur Vestre. Ter neste flytingene til kommer fra Vesterhøymen, særlig ur Tysklandet, Østen Pålandet, og Fraklandet og Ærestandet. Og så sier han, jeg vil si til Norran, til det tria, ter tre flytingene og i Rikkovis, 100.000 av oss, det var ur Russlandet, til ur Norger. Og så ta sørsta, så sier han, gjev opp, og til sunnan, til fjorda.
Og den fjärde flytingen til å være ur Etiopia, her som nekvi jøder har vært. Det vil si at det gikk opp akkurat så som Herren sier. Akkurat så som Herren sier. Ja. Og her stendur i vers 21 i samme kapittel, Jesaja 3:21. Hetta folk har vi mynda til mun sjálvs, tor skulle søgna fram prusmutt. Hetta folk han har mynda det. Og det kommer atter og i atler sånne skitenhøyt. Det er skiten. Og Israel altså jeg hører det at Jaffa og Jerusalem ivesvåmen av sodomie. Og gante og spiritisme og alle mulige. Jøden altså hever omgang chans i seg sjølven. Og så ortodoxe jødene, her alt mulig blandet på i Kabbala og alt mulig skite. Men her en pastor av dem som fylgja Mauselov, men Mauselov frelset der heller ikke. Det er ikke for det suttja, som Messias. Men dette tekjen. For enda tøyene det stor tekjen, og for det tryggvande, det frelste som elskar Bibelna, endurføring Israels og det som suttja at jødene kommer hjem, og at nå atla bytja tempelet. Dette største tøyartekjen som finnast. Det det. Så kommer vi til punkt nummer 6. Det at jeg skulle ha et skurst tungomal. Ta det kom atter. Et skurst tungomal. Halleluja. Det Sefania. Hver finner jeg Sefania til atter her, ja. Sefania 3. 8-20. Sefania 3. 8-20. Tess vegna, bøye tid etter mer, sier Herren, inntil han det som rysi opp til fongen. Tøy at min avrøying a sauna tjaunar, at jeg må fyltja kongadømmenon, at hedle opp på at hår mine harmavrøy. At tri veraldabardei, Armageddon, at jeg må hedle opp på at hår mine harmavrøy, enn ta alla mine ekvuslige fyrstene, til at alle jøren skal være opptard vi elden av mine ostbrellene. Til at ta ville venda til fölkje og et skurst tungomål, at tar med alle kallo på navn herrans, at tjena honom øynmalt. Det skurra tungomålet gammalt hebraist. Jødaner ut det hava kommet her til at du har studeret det gamle skrivet av malet, og til våre last falskje. Falskje lærer til å kunne lese Toraina og Tanachina, du vet. Malet kommet frem etter. Og jødisk mal til røyna, til akkurat som å bytja leko, altså til akkurat som det fra helt nye til from øyndene. Du vet at et år kan ha en bøkstav, 2 bøkstaver, 3 bøkstaver, men til leser året, det nekve bøkstaver, så kan du hitte på det første. Du vet, her flere tøtninger i hver året. Og du kan lese av årene i 18 fra. Og du vet, det goddommelig. Det godgivet. Hebraist. Det skurst a pure language, stender King James. At han vil venda til folket, det vil si venda, det vil si djeva atter til folket. Jødaner tar der bo i Tyskland, ta tåsa der jiddisch. Og i Poland tåsa der polst. Jiddisch, det var sånn bland, det var egentlig tukst, men bland av sinter av hebraiskun og arameiskun på ut, ja. Og det var bare rabbinerne og tar som dutt og at lesa Toraen og Tanachina. Falskje, anker duttet, anker forstod det sinter, men nå tar jeg landet jeg kom i atter, tar falskje kom i atter til sitt land, nå tar det alt samme mal, hebraist. God gav dem atter sitt mal, halleluja. Og gjaldøyra i Israel, først til Israel, så brukar de sjekelen,
Sjekulen, Esekiel, skal jeg si at her, Esekiel 45. Esekiel 45, 12-16. Esekiel 45, 12-16. Og sjekulen skal være 20 gerair, 20 sjeklar, 25 sjeklar, 15 sjeklar, skulle være tikkara mane. Ja. Hetta tilbyanar offre som de skulle offra, satta parten av en efo, av en homer, av kvoite, og de skulle gjeva satta parten av en efo og av en homer av bytje. Vi var ikke andre regelskipan om olje, baten av olje, skulle tid offra 200 parten av en bat ur kårene, som en homer av 20 bat. Tog at 20 bat en homer. Særst og det som jeg leser her, til at Herren hever fastlagt akkurat hvert torra vekt ånd og så snegl hatta, og østene hvert sjekulen og tar komme atter, og tar sudget her, det alt basert og tar skrift. Det god til givet om det her. Og jødene har atlastan her som tar farner, har tar varvåtet her, tar haft rutler, baugarutler, du varst av profeten og lauen og alt det her, og tar komme atter, og tar gjaldøyra stadigvekk. Sjekelen, halleluja. Ja. Så kommer vi til punkt 8. Gamle bøyene skulle du endurbytjast. Til Esekiel 36. Esekiel 36, vers 11 og 24. Ja. Vers 11, Esekiel 36, 11 og 24. Og jeg vil markfalda tekkun og pja, jeg vil markfalda og patekkun mann og djaur, til ja, lett okkur lesa fra tutsu. Og jeg vil markfalda menn og pjatekkun, alt hus Israels, enn ta alt som det og steginer skulle være oibunner, bøyner skulle være oibunner, til sida bunner oibunner, og toftenar skulle være bygdar. Og jeg vil markfalda og pjatekkun mann og djaur, og de skulle teka til og bere avvøkst, og jeg vil støa tikkun etter tikkara gamle støvun. Jeg vil støa tikkun, plassera tikkun, etter tikkara gamle støvun, gamle plossun. De gamle plossune, de gamle, de fotno. Ta det kom attur, alt ligger bare øye her, ønskene bo her. Nå matar har sitt her, skava skrover. Vi torreklei på høttunnen. Nå matar, arabarer og ærer. Som ikke øye landet, jøden øye landet, han øye landet. Gode vi give Israels land til jødan æver, der dama det til øye til tog problem. Ja. Jeg vil støa tekkun et Herren vil støa tekkun etter tekkara gamle støvun, og vil gjera betre et tekkun enn vi tekkara byrjaner, og de skulle vita at i Herren. Og vers 24. Så jeg vil teka tekkun hinna høytno midlun ifra, hinna høytno til flørtal, jeg vil teka tekkun hinna høytno midlun ifra, borsur hinna høytno, og savna tekkun ut ur öllum landun, og vil føra tekkun inn i egna landtikkara. Ja. Og i det først til Israel så finner du Kana, Nazaret, Jericho, Nain, Betania, Bethlehem, Hebron, Gaza og så videre. Det kom det som steginar, som bøynar som du leser om i Gamla testamentet, og Jerusalem. Ja. Tar av byggt bøynar oppatur, og givet dem en som nøvn. At han har jødene vært drøvdur, spjattur ut allan heim 2000 år, kommer han heim ved sånn egna tungumale. Ved sånn skøyra tungumale. Veist du kvært? Tar jeg hukt etter du, et land som oppløst, og du varst ferdig gruntar, og som falt ikke bare til flere for hent i søvende. Krutja har vært, og det har vært ved minnlotan,
Men at det er nästan vir tunt og det er bara spjatt, du veist, akkurat som jøten var. Jøten var ikke i millioner vis ta der flott ur Israel og er 70 til 73. Nokkur tantor, jeg var ikke, hvis vi sier kanskje 200.000 eller 1 million akkurst, men utom allan heim hadde det vært, ikke bare i stutta tøy, men 2000 år. Men det som jeg skulle si til det at tar av kanna til fenomenet, at ta i land færre i oppløsning og falske spjægist, løyta du etterdømmen bare 70 til 100 år søttene, hver for det hent, så finner du det ikke. Jo, de spårer jo, Abmoen, lenge Abmoen, han var herfra, men her er han ikke mer, og hva er du nå, når er fraklendinger, eller australier, eller de identifiserer seg vid det som de blir blandet i samme vi. Men jødene, og jøkken 2000 år, har de kjent seg som jøder, og i atler atter, lenge Abbe var jøde, ditt og datt. Vi bor i Hetland i 5 år, vi møtte eller vi blev vinner vid en mann som kom ofta her vid Jakob papi hei eller var en norsk sjømasømme. Her var bindeklubbar ditt og datt. En kona kjønne mann kom her. Og så kom han med over og han sier, jøde. Og då sast det ånen at stor øyrer og kroketa nøs og sinde myrk brun eier sort. Han var jøde. Men han var sintur okkur skotst og okkur hettlengst var ugen. Men han sier, jøde, sier han. Og til det, først til Frankar og ikke så sørst du, ja, her nekker jøter det. Og hikker du etter dem, så sørst du trekk vidt dem, anker jødisk trekk. Først du til New York, eller ankerstand i USA, du møter jøten, du sørst det, hatt jøter. Ja. Så det bøyer som undantekner, at det vil si at som ikke bygd opp at vi nevnte tar som bygd opp at Kana, Nazaret, Jericho, Nain, Bethlehem, Betania og Hebron og Gaza og ditten datten. Men tja Matteus 11, forbannar Jesus trudja bøyer. Det hva han gjør, og tar det ikke opp at bygder. Og hvor mange det blir opp at bygder? Takk og lov. Ja, men takk og lov sier du at Jesu år sånn. Han forbannar i dag. Og det var ikke uten grunn. De vreka av han. Og at du finner så stor kraft av versk. Men vil du ikke tryggva likevel? Hvordan vi her? Vil du ikke tryggva? Du kan skal være omvendt. Du kan skal være evangelisk møte. Og var kan skal omvendt som 14-15 år. Men du kan skal vreka Jesus i det. Matteus 11, 21 til 23. Matteus 11, 21 til 23. Voit her Korasin, voit her Bethsaidu. Til at de mektige verskene som var gjørt i tikkun, hadde vært gjørt i Tyrus og Sidon, hadde de lengt siden haft vendt og i setjaklei og øskun. Men jeg sier til at det skal være mer uthaltelig til Tyrus og Sidon og dømstegnen enn til tikkun. Og to Kapernaum, som hevja opp til himmels, skal være ført nyer til helvedes. Til at de mektige verskene som har vært gjørt i ter, hadde vært gjørt i Sodomo, hei han, til å si staveren, være verande inntil henta det. Men jeg sier til at det skal være mer uthaltelig til Sodomolandet av dømstegnen enn til her. Han fullstendig forbanna i tar bøyner, og forbanna i verdar, det det der. Så er det, det som god forbannar, det kan du ikke signa. Og det som god signar, det kan du ikke forbanna. Jesus god, og tar stegner ikke opphatt bygder. Takk og lov, det størst tekin. Det av alle myndelig størst tekin, for øyne kvann som vil fære til Israel, for øyne kvann som kjenner sånne bøybel, elsker sånne bøybel og leser sånne bøybel, og ser disse ting. Halleluja. Og du som ikke trorst, måste få en stink. En stink og hjärsta, en prik, en stink, måtte stink ut i hjärsta, og måste vende Hva signa nøyde? Vende Jeg sier vende Så det til at nummer 20,
at landet skulle færa fra at være øyemørk, eller en øya, til at blauma. Jesaja 26:6. Jesaja 26:6. Jesaja 26:6. Ja. Han skal elva tøymon som komme av Jakoben, slå raut. Israel skal blanka og spøyra, og fylla Asjon heimsins, and fill the face of the world with fruit. Fylla Asjon heimsins vi avvøksten. Vårt du kvært, man ser sånne mynter som teknar nere i Israel, altså høgt upp i luftene. Nere i Israel, rundt om alt her alt øyemørk til guldbrunt, men her som Israel her grønt. Her grønner alt annet, alt sandur. Øyemørk her som araberne genga, og skrelleplass. Og bomba alt, det var nesten ikke gynnsi, så skytet det vemmelig. Men i Israel her grønt, blaumar alt. Og det utflytta frukt. Takk og lov. Ja. Og det fylla Asjon heimsins vi avvøksten. Israel skal blanka og spøyra. Det hever det. Og det altså, tar som kom av Jakob skulle slå raut. Det vil si slå raut til det festa. Tar kom av Jakob til Israel atter og slå raut, så du, det kunne ikke stegi her at det slå raut hvis det omgående var slitten opp i raut. Tar var slitten opp, altså du var riktig opp ut i landet, men nå kommer det atter, nå slår det raut for det festa. Og så blanka der, og så spøyra der, og så fytla der Asjon heimsins vi avvøksten til frukt. Og hev du et nekka av frukt uten løyve, så hev du garantera et frukt ur Israel. Det hev du. Om det dama det til oi, tun det. Jesaja 35, vers 8 og 2. Jesaja 35, vers 8 og 2. Øyan, det vil si reine, øyan og hitt avsøyslige plåss, skulle være glad fyrir tøys. Øyan og hitt avsøyslige plåss skulle være glad fyrir tøys. Og øyemørsen skal fegnast og blanka som rausan, til tøyder kom atter. Det skal blanka rujgelige, og fegnast enta vi frøye og synging. Landet skjolt skal fegnast og syngja ta jødane kom atter. Takk og lov. Libanons dord skal vera djevin tøy, avbarne Karmels og Sharons. De skulle suttja dord herrans, og avbarne Guds vors. Takk og lov brus. Takk og lov brus. Vi flagga for Israel. Må Herren verje Israel. Du kan kalla meg hva du vilt. Du kan spotta meg ut og si at jeg en sionist og av ditten datten. Jeg vet ikke hva det Jeg vet at til onker som jeg sier, jødene folk. Men tar Guds utvalgte folk, og han en plan, han en atlan vidt dem, og i enda tøyne. Og derfor at det kommer til i neste innslag. Men Herren har givet lyfter til Israel, og han brøyte deg angan tøy, og vi sutja tja Jeremia 31, la meg lese det. La ikke røyta, det har heima og i neste innslag, men jeg får lese det likevel. At så langt som solen og stjørnene standa, kommer Israel a standa. Før skulle solen og mannen og alt det, som av luftene, djevast vi at ferast, og djevast vi a være her, for en Israel utrydda. Til Jeremia 31. Jeremia 31, fra 35 til 36. Hør vel, lustan og vel etter. Sva sier Herren,
som gjevur sólina til at ljós dagen, og regluskipanar tja månanon og tja stjörnunon til at ljós nottina, som skilur skjeggvin ta i aldur hans uila, Harry Herlian hans navn, hesa regluskipanar vujtje framme fyrir meru fra, ter regluskipanar vujtja, gjevast av vere her, framme fyrir ansiktkansara kan man säga, framme fyrir meru fra, sier Herren, ta skal sa Israels, oisni haldu pæt, fra at være en tjau, framme fyrir mer, evir. Israel til at han har vært spjatt i 2000 år, og nå er det kommet atter, og voi tøymon som kallar seg kristen, som futjendar av Israel, til forbanna det kun sjálv. Til forbanna det kun sjálv. Til Herren sier sjálvur, og i Genesis 12, at han som signar til, han skal være signavur, og han som bannar til, han skal være bannavur. Ja. Vi lausa det ikke liut. Vers 36. Sva sier Herren, himen og erva kan være matavur, og grunnvødler gjerarinnar grundair ut i negra, ta vil i òsne kaste av alt så Israels. Sagt han sier alt så. Han har fløyre ferir snidra til røkta jeg treie som øyder Israel. Han har fløyre ferir klippt av det så at løyd bare en stumpur var etter. Og ta gjørte han, ta han dømte det. Men rauten her enn. Stamman her enn. Og vi sett inn ut til stammene. Stam og Jakobs. Her sier han, ta vil jeg òsne kaste av alt så Israels, fyrir alt som tør av gjørst, sier Herren. Han har fløy for å kaste av, til å si, vreka, en større parst. Fløy fyrir. Men han har omgående sagt at jeg sletter dere ut, og jeg gjever dere opp. Til så har jeg må svitje seg sjølvan. Til Herren god hever gjevet vi lyfter til Abraham, Isak og Jakob, til Davids, og kom Davids, at her skulle sitte øyn av trøn og Davids ever. Det ikke til at Jesus av Davids sag og at han sitter i himmelen. Nå, det at andelig gjør det som gjørest, det kjemur et rujtje, Davids rujtje av gjør Jerusalem. Her kommer Jerusalem øyder stavurens mikla kongs. Jeg vet at Øysten fallende støv vil han samanborren ved Egyptaland og Sodom og Gomorra. Ja, men det vegna til grafskitensemna og syndene som gong fyrir seg her. Men han kommer å rønsa deg. Han kommer å vaska deg. Og at denne jøren brent, og tusener av rujtje kommer å standa til vårt, så kommer Herren å sitte i Jerusalem og råa. Og at han til så vil alt brent, og så kommer han å skapa nudja himnar og nudja jør, og så tykker evenløgjen vi. Halleluja. Ja. Salmor 102. Salmor 102. Nu får jeg et avrunda her. Salmor 102, vers 13 og 14. Du skal røysast og hava miskunn iver Sion. Herren skal røysast og miskunna seg, hava miskunn iver Sion, til at tøyen til a gauvilde hana, ja, hin setta tøyen kommen. Det kommer en tøy, her som Herren kommer at miskunna Sion og gauvilde, favor her. Til at tænarar tøyner hava fragd og støynun hernara, og inda dusti herav. Du en sannur tænare Guds, så har du fragd og støynun i Israel. At ta høyla i landet, som går til valgt. Han kallar det for Beulah land. Beulah land. Det det indeslige landet. Det høyla i landet. Og vi kallar ongan til Israel for Palestina. Aldrin.
ta øyder Israel, ta jøden her, ta øyder ta høylega land, etla bjula land, ta jøden ikke her. Ta øyder ångan til Palestina, til et håanar navn som romverjaner gav Palestina, og som gav Israel til jøden var farnrigane. Palestina merker Filistaland. Det merker til landet til Filistinun, det det ikke til landet til jødanun. Æver skal det fortelle. Hetta var det fyrre innslaget, det 17 kommer nakka det ikke så vel. Amen.